Få litt oksygen ned i lungene. Vi har kommet til ansvarsrisiko, og da er det viktig å ha klart hode og klare øyne. Som det sto i programmet, juridisk ansvar for klimatilpassning fra et juridisk perspektiv, så hvis det skulle være noen tvil, så er jeg da jurist og har drevet med dette her i en 10-års tid. Ansvarsrisiko som... Nei, da gjør vi sånn. Ansvarsrisiko som Bjartnes var innom i morges er da risikoen for å bli gjort erstatningsansvarlig. Vi har kommet til knekkpunktet der vi er ferdige med å planlegge, vi er ferdige med å investere, vi er ferdige med alt det. Det har gått galt, og noen må ta regninga. Da kommer juristen og advokatene inn og gnir seg hendene. For uansett hvem som må betale, så får juristen betalt. Det er ikke nødvendigvis sånn at det blir et søksmål heller. Det kan jo være at man bare har en regel som sier at du betaler. Det var interessant at strømmen nå nesten tok på seg ansvar, eller tok på kommunen ansvaret for alle fremtidige skader. Jeg vet ikke hvor den videoen havner, men den vil jeg som kommunens advokat vært veldig interessert å ha hånd om. Poenget er i hvert fall at det som utløser dette her ansvaret er da beslutninger eller mangel på beslutninger knyttet til klima. Og sånn veldig, veldig raskt grunnkurs i erstatningsrett her. For å etablere et erstatningskrav i retten så må vi ha tre ting. Vi må ha et erstatningsgrunnlag. Noen lar alle hemninger fare. Vi må ha en skade, et økonomisk tap av et eller annet slag, og så må vi ha noe vi kaller en adekvat og påregnelig sammenheng mellom disse to. Skadene de har vi allerede sett mange av. Sammenhengen kan være litt tvilsom, men den lar vi nå ligge, men skal da ta dette med ansvaret. Ansvar for beslutninger som endte, eller ansvar for vedtak, som da er det praktiske i kommuner. Når kommunen for eksempel vedtar en byggetillatelse, så gjør de et vedtak. Og ved vedtak så kan det typisk være tre feil. Når kommunen vedtar noe, så bygger de på et grunnlag, en hjemmel, lov, forskrift og så videre. Det er en saksbehandling som leder frem mot det vedtaket. Og man har også et faktagrunnlag. For eksempel så har vi nevnt, eller har vært innom denne bestemmelsen i plan- og bygningsloven, som sier at bygninger skal være sikre mot naturskader. Strømmen heter 28.1. Det er da grunnlaget, den kan man ta feil av, eller man kan glemme den, eller man kan være for streng. Det kan være en feil med vedtaket. Man kan også ha en feil ved saksbehandlingen, for eksempel at man ikke undersøker klimaprofilene, eller andre kilder til relevant kunnskap. Og så man kan også bare ende opp med feil fakta for grunnlaget. Ofte er det jo da en sammenheng mellom de to sistnevnte. Hvis man ikke utreder godt nok, så er det fort gjort å ende opp med feil faktagrunnlag. Spørsmålet for ansvaret, altså hvorfor kommunen eventuelt blir ansvarlig, er jo da hva som var årsaken til den feilen som oppsto. Og der er det flere muligheter. Det kan være at kunnskapen man trengte, altså man kan ha en faktisk feil kunnskap, selv om ikke man kan klandres for det. At man, det var ikke tilgjengelig kunnskap, man visste faktisk ikke. Gå 50 år omtrent tilbake, så var ikke platetektonikk noe forskerne visste om. Det var en ny innsikt som man da fikk når man undersøkte hvordan jorda oppfører seg, og så fant man ut at okay, det er noen sånne der plater som driver og flyter rundt på magma og så videre. Det er et paradigmeskifte i kunnskap, og det har også vært utvikling i mindre grad innenfor klimakunnskapen. Hans Olav Hyggen har vært innom det også, hvordan bedre maskiner varer, bedre programmer, bedre modeller, bedre forståelse utvikler seg over tid. Men det er ofte da sånn at hvis man gjør fornuftig forsøk på å avklare hvilke faktagrunnlag man har tilgang til, så vil det være tilstrekkelig, selv om man da har feil faktisk kunnskap. Og så har jeg da tenkt å bruke litt tid på et eksempel, ganske ferskt, som også Bjartnes var innom. Kvam kommunestakker, de er utsatt for mye rart. Dette er bare et litt eksempel på hva som dukker opp når man søker på Kvam i media. Da møkkaspredere og lange pinner og kunstnere og så like. Men det var denne som da er det aktuelle. Gjensidige har vært i retten i et par runder med Nord-Fron kommune.
Fordi det var en flom i 2011 og i 2013 som vi har vært innom. Og det var en uheldig huseier som da fikk huset sitt radert to ganger på samme sted. Dommen kom i forrige uke, og som vi allerede har fått hørt, så tapte Gjensidige den saken. Kommunen slapp ansvar, selv om de da hadde gjort dette vedtaket med å la vedkommende få bygge opp huset sitt på samme sted som det var tatt av flom samme vår. Jeg bare plassere det på kartet for de som ikke vet at noen har vel, kanskje vært i området, men Kvam er et sted jeg stort sett kjører gjennom, må jeg med de, på vei hit eller dit, men dette her er da Kvam sentrum, og den røde prikken er eiendommen det er snakk om. Der kommer det da en elv nordfra, ned mot Lågen i bunnen av kartet, og splitter seg på midten, og så går en litt større del på venstre sida, og en litt mindre del av elva gjennom hoveddelen av sentrum. Og dette er da den store greina av elva, som da gikk over sine bredder begge gangene. Det viser seg det at det er ikke første gang det går flom opp i Kvam. Det var faktisk en ganske stor flom i 1938, og da ble det gjort ganske store forbedringsarbeider langs den store åa som den vestre armen heter. Så der var det gjort forbygningsarbeider, det var sikret en gang i tiden. Og etter hva lagmannsretten i hvert fall klarte å grave seg frem til, så var det flombeskyttelsen, flomverket, holdt i orden i en 30-40 års tid, men så har det begynt å gro litt igjen og sedimentere ned og sånt. Så det var ikke aktivt lenger, men en gang, for ikke så veldig lenge siden, så var det gjort noen tiltak der. Og så ble det da regulert til boligområdet på 70-tallet, og ble bygd sent 70, tidlig 80, den konkrete eiendommen her, før den da ble tatt av flom i 2011. Så søkte vår helt om å få bygge huset sitt opp igjen, fordi var det Lunde som nevnte det, tro, eller var det Hyggen? Dette med loven. Norge har jo en del sære lover. En av våre sære lover er lov om naturskadeforsikring, som er sånn at hvis du har forsikret huset ditt eller andre ting mot brann, så er du også automatisk forsikret mot naturskader, og det er en hel industri med å avstemme og fordele denne risikoen mellom forsikringsselskapene som tilbyr brannforsikring. Problemet var at tidligere så dekka den naturskadeforsikringen ikke tomteverdien. Det var kun det du hadde satt opp på tomta som var forsikret. Sånn at når da Helge Hansen, som eide dette huset i 2011, fikk det totalskadd av flom, så fikk han sin naturskadeforsikring fra forsikringsselskapet, men han hadde ikke noe penger til å kjøpe seg en alternativ tomt. Så da satt han litt med svarte per. Han hadde ikke penger til å kjøpe, og kommunen følte sikkert litt på det også, at de ønsket jo ikke at han skulle bli sittende med svarte per ved å si «Nei, du får ikke lov til å bygge opp, men vi har ikke noe alternativ å tilby deg». Som også Hyggen nevnte, så er loven endret etterkant. Det skjedde for et par år siden, sånn at nå omfatter også naturskadeforsikring en alternativ tomt eller sikring av tomta hvis kommunen kommer til at den ikke kan bebygges på grunn av fare. Så det er også en sånn risiko tilnærming til lovverket og en klimatilpassning av reglene. Men nok om det. Poenget er at i 2011 så var ståaden at han hadde ikke noe annet sted å bygge. Han søkte da i 2011 høsten om å få lov til å bygge opp igjen, og det sa kommunen ja til. Det hørtes greit ut, synes de. Du har lagt ned noen byggeforbud og sånn litt lenger opp i elva, men siden de hadde funnet disse gamle flomforbygningene og plastringene, så regnet de med at elva kunne ta unna, sånn at man holdt det nivået på 200 års flom, som er, og da også var, kravet for bolighus på den tiden. Så vil jo historiene sånn at i 2013 så går det nok en flom nedover dalen der, og huset går nok en gang i vannets vold. Og Gjensidige da, som fortsatt er forsikringsselskap, og fortsatt betaler ut, og fortsatt ikke har noe... Det er fortsatt ikke krav om noe annet enn annen byggetomt. De sier at nei, dette her, det kommune, det får dere kanskje ta og dekke.
De var innom i tingretten, der tapte gjensidige, og de i lagmannsretten, og ankefristen er enda ikke gått ut, så vi vet ikke slutten på den sagaen ennå, men i hvert fall, for å ta bare punktene som var i lagmannsretten, så hevda gjensidige det, og det de som har fulgt med, de kjenner jo da igjen de tre tingene som kan være galt med et vedtak. For det første så sa gjensidige at loven den krever sikkerhet. 28.1 den sier at det skal være sikker byggegrunn. Og for det andre kommune så var dere ikke nøye nok når dere undersøkte dette. Dere brukte 4 dager på å behandle byggesøknaden eller noe sånt nå. Og dette er et gammelt regulert område, og vi vet at det har gått flom, og så dere burde ha undersøkt bedre. Og derfor så bygget dere på feil fakta. Hvis dere hadde undersøkt, så hadde dere funnet ut at her var det sinnssykt farlig. Kommunen derimot, ventelig, ganske motsatt holdning til dette. De sa at kravet i 28.1, ja, det er noe sikkerhet og sikkerhet, men det er jo tilstrekkelig som er ordet, og vi har bare en sånn kontrollerende funksjon, og når det gjelder utredninger, så er det egentlig tiltakshaver som skal stå for de faktiske opplysningene. Noe som i og for seg er riktig, men det fritar ikke kommunen for ansvar hvis de burde visst bedre. Men, sa kommunen, uansett hva vi hadde undersøkt og hva vi hadde gjort, så ville vi endte opp med samme fakta, for det var dette vi visste på tidspunktet. Dette, i 2011, om høsten, så trodde vi dette var greit. Og uansett, subsidiært, som juristene liker å si, så var også huseier medskyldig. Han burde jo ha skjønt. Han kan ikke bygge opp der. Så der hadde det da var liksom ikke så medfølende med stakkars huseier lenger. Siste da, mulighet for å komme unna noe av dette ansvaret, for øvrig 7,5 mil som var kravet i saken. Her har jeg lugget noen flyfoto fra våre venner i Finn, og viser da henholdsvis 10, 11, 12 og 13. Det gamle huset tatt av flom, nye huset og nye huset tatt av flom. Litt sørgelig. Men illustrerende nok for hvordan det ser ut når elva går over sine bredder. Det som er mest interessant her, synes jeg jo egentlig er det første. I 2010 så ser vi veldig lite av elva. Dette her er en elv som har en kjent flomhistorikk, og som kan da være risikabel, men den er ganske tett og gjengrodd og uoversiktlig, og i etterpåklokskapens lys så ser man jo at den burde kanskje vært holdt bedre i stand. Så skulle lagmannsretten vurdere dette her, og de tok jo da utgangspunkt i normen for arbeidsgiveransvar og for erstatningsansvar, nemlig om kommunen var det man kaller aktsom eller fornuftig, eller gjorde ting på en måte som vi som samfunn forventer at kommunen gjør ting på. Og normen, det her måtte jeg bare ta sitatet fra dommen, for jeg synes det var en fantastisk jussisk formulering, som noen venner av meg bruker å kalle det. Forsvarlig ut fra den på søknadstidspunktet tilgjengelige kunnskap. Hva visste kommunen, og var det klokt å bygge på det? Momentene som lagmannsretten trekker opp, og den bygger også da på tidligere rettspraksis, var om det var noen kjente fareindikatorer. Ja, her var det jo faktisk gått flom et halvt års tid i forkant, så det var jo ikke totalt i det blå at det kunne gå en flom. For det andre, hva gjorde kommunen faktisk? Hva undersøkte de? Hvem snakket de med? Hvem og hvilke svar fikk de? Og råd og anbefalinger, type generelle ting som klimaprofiler eller annet tilgjengelig allmennkjent kunnskap, bygger også retten på. Og sist men ikke minst, så tiltakshavers kunnskap nevner også lagmannsretten. Det er et element som er diskutert også av Høyesterett tidligere, og jeg er ikke sikker på om det vil være det avgjørende i en fremtidig sak. For her er det udiskutabelt et ansvar kommunen har for å undersøke og eventuelt nekte en bygning som er utrygg. Men i hvert fall så kom det da basert på dette til at kommunen her hadde gjort det som kunne forventes i 2011, da dette ble godkjent, så trodde kommunen, med i god tro nærmest, og på en aktsom måte, at det var innenfor grensa på skadeflom, eller skade grunnet flom, maks snitt hvert 200. år. Og så gikk det da halvannet år, og så viste det seg at det var antageligvis ikke helt riktig fakta, men da var på en måte utviklingen i kunnskap som gjorde at kommunen da slapp fri.
Siste bildene og samme sted ser fra til venstre der. Det opp samme huset, men i 79. Og da ser vi at elva ikke har rukket å gro seg så veldig til. Og så ser vi nå fra 2017, hvor de har gjort en litt annen vri på den samme tomta med åpne voller og vei og ikke noe bebyggelse i det hele tatt. Sånn at nå bor forhåpentligvis Hansen og familien et annet og triveligere sted. Helt avslutningsvis så er det jo litt sånn her krystallkule. Vi ser jo litt fremover, og det tillater jeg meg også å gjøre. Vi har de tre vilkårene for erstatningsgrunnlag i jussen. Og når vi ser på klima og hva dette kan bety for kommunen, så tror jeg pilene, akkurat som temperaturgrafene, peker oppover. På grunnlagssiden, altså hva det rettslige kravet til forebygging og til tilpasning er, så ser vi både de statlige planretningslinjene som ble vedtatt i fjor høst, tilsvarende med Lokaliseringsdepartementet om bygging i fareområder. Også i fjor høst var det Andreassen som nevnte de nasjonale forventningene. Nei, unnskyld, det var ikke deg, det var foregående. Uansett, nasjonale forventninger til planlegging påvirker også dette. Rettspraksis, Kvam-saken som vi akkurat har vært innom, og forvaltningspraksis også vil utvikle seg, som vi har hørt fra Trondheim. Så det rettslige grunnlaget skjerpes, og dermed også forventningene til kommunen. I tillegg, skadebildet er det Hygen blant annet har vært innom. Det kommer flere hendelser, det blir våtere, det blir varmere, og vi ser også at vi omgir oss med en del flere ting. Vi har finere innredet kjellere. Der det før var potetkjeller, så er det kanskje hjemmekino med anlegg for flere hundretusener. Og sammenhengen er også en ting som utvikles. Vi skjønner noe mer, vi vet mer. Altså jeg nevnte dette med påregnelig sammenheng. Nå vet vi at hvis vi bygger på utsatte steder, så kan det godt være at tapene oppstår, og det må da kommunen også lastes for i en senere erstatningssak. Så, helt til slutt, så skal jeg bare også nevne denne, fordi at klimatilpasning er konsentrert om noen spesielle temaer, men det er også noe mye, mye større. Flere her i dag som har nevnt at det viktigste tilpasningstiltaket er utslippsreduksjoner. Og den visualiseringen her, jeg så Sparebanken hadde teipet opp alle bærekraftsmålene i trappa oppover her. En fiffig variant. Dette er Stockholm Resilience Center sin visualisering av sammenhengen mellom bærekraftsmålene. Jeg synes den er illustrerende god, fordi at i bunnen så har det plassert biosfæren, der blant vann og jord og klima, som grunnlag både for de sosiale og de økonomiske elementene av bærekraftsbegrepet. Flere også som har nevnt bærekraftig riving og bygg som elementer, og bærekraftige investeringer. Og hvis man skal se klimatilpasning som et element av den bærekraftige utviklingen, eller bærekraftig forretningsmodell, eller bærekraftig pensjonsforvaltning, hva vet jeg, så er det også mange andre elementer som må med for å oppfylle bærekraften. Altså klimatilpasning er en nødvendig forutsetning for bærekraft, men ikke det samme som bærekraft. Det var det jeg hadde tenkt å si. Tusen takk.